No one can hide from my sight. I'm busting. Oh, what the fuck? They are. Can you start on? No, I shot him. I have one. I have the cracker. Fuck. One coming. Hæ? Hvor han? Ja, han han. Hvor gikk han? Ja, så. Tror du det defender meg, eller? Skal jeg prøve å skyte deg i hånda, eller? Nei, ikke gjør det. Tror du ikke? Kan jeg prøve? Nei. I wanna find out, da. Hva om jeg skyter Sivert i hånda, da? Jeg har skyttet hånda en gang. Ok, da. Men ta hånda litt lengre opp. Ok, ta den litt lengre opp igjen. Går ikke, jeg kan stikke til høyre. Ok, sånn, sånn, stå stille nå. Sivert, stå stille, å ja. Stå stille. What? Jeg kan ikke hitte deg. Hva med i... Åh, wow, Lars, hvorfor skjøter du meg i hodet? Hvorfor skjøter du meg i hodet? Åh, flere ganger da. Nei! Lars, Sivert. It was a social experiment, Edvin. It's fine. Ah, fucking god. Ah, du ripper. You're so fucking retarded, holy shit. Jeg klager det. Ja, det sånn, what the fuck? Jeg må move her, man. Jeg rusher den andre. Get wrecked! Holy shit. Men det er fortsatt to av oss. Ja, vi vann. Easy, sier vi. You placed second, hæ? Ja, vi vann. Sånn, you survived. Nei, ikke for meg. Nei, men det er bare hårdt vekk. Ja, det er det. Take a shot to celebrate! Holy fuck, Edvin, I had the nerves, holy fuck.